I denne videoen skal vi snakke om presenteringssetninger på norsk. Presenteringssetninger noe vi finner på mange språk, men på norsk finner vi mange forskjellige typer presenteringssetninger, og de faktisk ganske unike for norsk og skandinaviske språk. Okay? Vi bruker presenteringssetninger til å beskrive noe, altså presentere noe på et sted. Ofte kan det være en situasjon, det veldig typisk at det en situasjon. Og når vi beskriver noe, så betyr det at vi presenterer ny informasjon, og i presenteringssetninger så må substantivet derfor stå i ubestemt form. Og i tillegg til substantivet så må vi ha denne det jo det-setning, vi må ha ordet det. Dette kaller vi et foreløpig subjekt. Altså som preliminary subject på engelsk. Okay? Det et foreløpig subjekt. Så det ikke feil å si for eksempel en bil på veien. Det ikke feil. Men på norsk så liker vi å sette viktig informasjon, altså ny informasjon, senere i setningen. Og derfor blir setningen mer naturlig. Det en bil på veien. Her har vi da et foreløpig subjekt, det. Vi har en bil, ubestemt form, vi kan ikke si bilen. Og vi kan kalle dette, altså en bil, vi kan kalle det egentlige subjektet. Og så har vi et sted på veien, ikke sant? Som engelsk, there is a car on the road. Så presenteringssetninger på norsk ligner veldig på there is, eller there are setninger på engelsk. Okay? Vi har også verbet å finnes. Men vi kan ikke si det finnes en bil på veien. Det veldig unaturlig. Hvorfor kan vi ikke si det? Jo, fordi vi bruker å finnes når vi beskriver noe som eksisterer over tid. Ok, en bil ikke permanent plassert på veien. Og derfor kan vi ikke bruke finnes. Derfor kan vi bare si det en bil på veien. Eller det biler på veien, hvis det flertall, for eksempel. Ikke sant? Men vi kan si det finnes mange trehus i Norge. Det finnes mange fjell i Norge. Eller i Norge finnes det mange fjorder. Her kan vi bruke finnes, fordi vi snakker om noe som permanent. Vi kan også si i Norge finnes det mange trehus, i Norge finnes det mange fjell, i Norge finnes det mange fjorder, ikke sant? Finnes det. Fordi på norsk har vi verb på plass nummer 2. Men subjektet, det kan jo stå både foran og etter verbet, og det dette vi kan kalle subjekt-verb-inversjon. Så, tilbake til denne setningen, det en bil på veien. I stedet så kan vi også si, på veien det en bil. På veien det. Her kommer subjektet det etter verbet, fordi verbet må stå på plass nummer 2. Vi kan ikke si på veien en bil. Nei, dette fortsatt en presenteringssetning. Og vi må da fortsatt inkludere dette subjektet. Dette grammatiske subjektet, det. Dette foreløpige subjektet. Vi kan kalle det grammatisk subjekt eller foreløpig subjekt. Fordi prinsippet at alle norske setninger må ha et subjekt. Okay? Vi kan også finne spørsmål. Det en bil på veien? Da får vi også subjekt-verb-inversjon, ikke sant? Fordi verbet må stå først i vanlige spørsmålsformuleringer. Og videre finner vi også flere typer presenteringssetninger. Og vi kan ha flere verb, som for eksempel verbene sitte, ligge, stå. Disse også veldig vanlige. Disse setningene bruker vi for å beskrive situasjoner eller kontekster som varer en stund, altså som pågår. Og da tenker vi på litt mer enn i hvert fall, litt mer enn et sekund i hvert fall. Det noe som varer en liten stund. For eksempel, det sitter en dame på toget. Eller det står en mann på parkeringsplassen. Eller det lå en baby i barnevogna. Eller vi kan også legge til flere verb i samme verbtid i den samme setningen. Og dette begynner å bli da mer unikt for norsk og de skandinaviske språkene, for dette litt mer unaturlig å bruke på engelsk. Se her. Det sitter en dame på toget og leser.
There is a woman on the train reading. Ok? Eller vi kan si det sitter en dame og leser på toget. Så I stedet for en sånn ing-frase på engelsk, som veldig naturlig på engelsk, så har vi en litt annen type konstruksjon, som du ser, på norsk for å beskrive at noe skjer nå, eller noe som pågår, en pågående situasjon. Det står en mann på parkeringsplassen og roper. There is a man on the parking lot shouting. Eller det står en mann og roper, kan vi også si, på parkeringsplassen. Eller det ligger en baby I barnevogna og gråter. There is a baby in the stroller crying. Det ligger en baby og gråter I barnevogna, kan vi også si. Disse setningene kan også starte med noe annet enn subjektet, med inversjon, og de kan være I andre verbtider også. Okay? På toget satt det en dame og leste, for eksempel. Da har vi satt det, vi må huske på ordet det, fordi dette en det-setning, vi må huske å inkludere det grammatiske subjektet, det foreløpige subjektet. På parkeringsplassen sto det en mann og ropte, eller I barnevogna lå det en baby og gråt. Se her hvordan verbtidene her må matche. Her har vi preteritum på alle verbene, ikke sant? Satt, leste, sto, ropte, lå, gråt. Ok? Så verbtidene må matche, og det kan jo for eksempel også være infinitiv med modalverb, som her. Jeg trodde ikke det ville ligge en baby og gråte I vogna. Det også en mulig setning, ikke sant? Hvis du plutselig går bort til en barnevogn, og det ikke noen rundt, og så det et barn der, og du blir overrasket. Jeg trodde ikke det ville ligge en baby og gråte I vogna. Så, veldig ofte bruker vi ligge, sitte, stå, men det stopper ikke der. Ok, vi kan også finne mange andre intransitive verb. Hva betyr intransitivt verb? Jo, det betyr at verbet ikke kan ta et objekt, for eksempel å løpe. Vi kan ikke si å løpe noe. Noe da et objekt, og vi kan ikke si det. Verbet tar ikke objekt, da kaller vi verbet intransitivt. Fordi verb som tar objekt kalles transitive verb. De som ikke kan ta objekt intransitive. Og dette disse setningene, disse delsetningene, presenteringssetningene, veldig ofte med bevegelsesverb. For eksempel da, å løpe. Det løp et dyr foran bilen. Det falt noe fra taket. Falle, ikke sant? Det en bevegelse, eller det kom ingen på møte. Å komme altså et bevegelsesverb. Men det må ikke være bevegelsesverb. Det kan også være andre intransitive verb, som for eksempel det vokser ikke trær på høyfjellet, eller det gikk av en alarm I huset, eller I Norge jobber det mange polakker. Ok? Så dette også noen helt naturlige setninger. Så det viktig å vite at man kan ikke bruke absolutt alle verb her, men man kan bruke faktisk ganske mange verb og finne disse I disse det-setningene. Så for å oppsummere, presenteringssetninger består av det pluss et intransitivt verb pluss et substantiv I ubestemt form, og det må være ubestemt fordi vi presenterer ny informasjon. Derfor kaller vi det presentering, ikke sant? Presentasjon, ny informasjon, presenterer. Og vi må ha et sted, altså stedsadverbial. Ok? Der har du formelen, der har du oppskriften. Så skriv I kommentarfeltet hvis du har noen spørsmål, og hvis du likte videoen, gi den en tommel opp, og abonner på kanalen for mer norsk. Og hvis du vil se flere videoer om det-setninger, så kan du sjekke ut denne spillelisten her.